Yeah, just stuff. Many years the first thing. But I have a lot of power. And it's going. I'm down to her. Ingen markeringer her, men ser det. Hunden lukter her. Jeg skal lette da fjerde her også. Jeg behøver ikke ta hva eneste fjerde. Det er en gammel ladeplass. Der inne. Det var vandringsfolk. Det var bord og greier her. Så kan vi gå opp her. For det var her jeg så noe. Ja. Wow. Det er en svarte, svarte fjøra, så det er sikkert en hvite svarte. Så tenk sånn.
Ja. Nei, jeg finner ikke flere. Jeg trodde det var flere med her. Ja. Ja, her. Nå borte var det her, ja.
Så var vi tilbake til normalen. Så har jeg en del fjør her og her. Krista. Ja, det var her de bodde, her inne. Her har vi begravet den som lå igjen, hodeløs. Det er masse fjører. Excuse me. Jeg ser ingenting rundt her. Greier her, under marsjen. Nå ser jeg ikke noen fjører bortover her. Jeg vil ikke høre som sa noe. Fjære.
Jag har inte sprungit den vägen. Nu kommer den här inte där. Där är jag. Jag har sprungit den där. Ja, det är lite bra på den spärren, vad ska man göra? Ja, vadå? Ja? Ja, det är lite mer på det. Ja? Betyder det någon? Kvack, kvack, kvack. Ingen kvack, kvack. Nej. Ja. Han hade bara... Han bara finner ut vilka djur det är som var här. Om det är morgon. Så han god dag, god lördag.